Ja, er du også hjemme i lunsjen for tiende dag på rad? Det er jeg også, og det passer perfekt. For om du spør meg, så er det faktisk ikke noe sted som er bedre å være om man skal holde et spennende og interessant foredrag enn hjemme. Og hvorfor det? Tør kan vende meg til meg kaffe. Det er fordi hjemmet er jo det stedet hvor alle de store, spennende drømmene, ambisjonene, håpene, ønskene, tingene vi gjør, tingene vi vil ha, livet vi vil leve, yogaen vi har lyst til å gå på, den fantastiske turen vi vil ut og reise på, og etterpå skryte vilt og hemningsløst til vennene våre. Det begynner jo her, i hjemmet, og midt av disse små tingene som sier mer om oss enn du aner. Jeg heter Ragnhild Brochmann. Jeg er kunst- og motekulturhistoriker. Jeg skriver spaltene mine Estetikeren og Visuell kultur i Morgenbladet. Jeg er også illustratør, jeg holder foredrag og underviser bl.a. i motemasteren Mote og samfunn på OsloMet. Jeg har skrevet min første barnebok akkurat, og hvis du kjeder sokkene av deg i kveld og tenker at jeg orker da kan du skru inn på nrk.no og se på den herlige design-tv-serien Ting som jeg har laget med kollegaen min Anita Reinton Utgård. Mer enn nok reklame. I en tid hvor vi aldri har eid flere ting, forbrukt flere varer, så tror jeg likevel ikke at vi har visst mindre om de tingene vi omgir oss med. Kanskje til og med tenkt mindre på de tingene vi omgir oss med. Og i hvert fall så er det sånn at når det har gått et tiår, og vi er lei av alle tingene, vi putter det i boden, så erklærer vi den fortiden for lukket, for avsluttet og for et kapittel som ikke lenger har noe med oss å gjøre. Og det er her jeg kommer inn og sier, de er feil. Historien, de er ikke et tilbakelagt kapittel, de er noe levende. Og ikke minst er det spennende å kikke på den fortiden som akkurat har vært, for den er glatt som nål og sleip som et såpestykke, og den er utrolig spennende å kikke på. Og hvorfor det? Jo, det er jo fordi at alt det som handler om det vi akkurat har gjort, det er jo veldig ofte uttrykk for sånn vi stadig vekk er. Vi bare liker å sette et lite datostempel på det, fordi da er det så trygt å se på våre egne fordomsfulle holdninger, all trening vi ikke fikk gjort, og alle de praksisen vi egentlig var litt sånn flau over, på trygg avstand. Og dessuten, etter alt å dømme, så er vi fortsatt midt i akkurat det samme. Dagens foredrag, det heter derfor Estetikk 2010-2020. Til inspirasjon og advarsel, eller som foredraget i grunnen ble hetende da jeg satt og hadde tenkt og skrevet litt, nemlig profesjonalismens tiår rekapitulert. Og mot vanlig så er det ikke en slags rekapitulering som handler om 10 eller 20 ting. Jeg har gått for det uhellsvangre og spennende tallet 13. Vi skal også gjennom 13 ting, men jeg skal begynne med den første. Objekt nummer 1. En liten anekdote først. I 2010 så bor jeg på Adamstuen i Oslo. Det er et sted som man kan si at ligger midt i den hvite middelklassens, eller til og med medieklassens Bermuda-triangel i Oslo. Det er et steinkast fra St. Hanshaugen, et elegant spydkast fra Blindern, og det er en rolig rusletur unna NRK Marienlyst. Og så en dag, mens jeg aner fred og ingen fare, skjer det. Det går en skikkelse mot meg med høye kne i luft. Utspilt i nesebor. Et helt nytt drag over fjeset. Han har kommet for å bli, og jeg skjønner at dette her, denne skikkelsen jeg aldri før har sett, at det må simpelthen være samtidsånd. Det er en skikkelse som Vesten ikke har sett siden middelalderen. Og hvem er det? Hva er det? Jo, det er en mann i tights. Den trange treningstightsen, og ikke minst mannen inni, er et utmerket utgangspunkt for å markere inngangen til det jeg har valgt å kalle profesjonalismens tiår. Tiåret som på allsidig og meget utspekulert vis fòret den kollektive erfaringen av at alle hobbyer og interesser måtte utføres profesjonelt. Matlaging, fotografering, sosialisering, posering og altså mosjonering.
Slik sluttet vi å jogge og begynte å løpe. På veien tid som ikke så mye skulle smykke seg med bulende muskler, som den hemmelige ambisjonen om å få flere. Objekt nummer to. Ja, hvem denne karen her med sekk og lue på? Han ligner litt på nissen i grunn. Det ikke han, det hipsteren. Hva var egentlig greia med hipsteren? Jo, i det titallet begynner å røre på seg, så trer en ny populær kulturell skikkelse ut av Indiens lange, smale skygge. Hipsteren. Og hipsterismen. Den nye subkulturen, den innbefatter både kvinner og menn, men interessant nok så det mannen som fenger medienes store interesse. Han en rolig fyr med frodig hår som Olav den Hellige. Han har rutete skjorte som faren din på 90-tallet. Han har brødbakeferdigheter som bestemoren din. Og han har underarmer som rosemalte ølhøner fra Sjåk. Hipsteren en middelklassefyr. Dypt likestilt, og i likhet med hele 2010-tallet, så han på desperat jakt etter det autentisk levde liv. Og stadig nye måter å vise det fram på. Han får jo midlertid ikke lov til å vise det akkurat sånn som 68-forgjengerne kunne det, med flagrende gevanter og oransje strikkegenser og slengbukser. Nei. Han må leve ut den frigjorte identiteten sin på en litt annen måte. Og det han gjør, det at han pynter seg med et avansert sett, med avanserte interesser, med delvis kvinnelig koding. Det kan være surdeig, det kan være fermentering, gjerne kimchi, det kan være sous-vide-gryter. Han har langt hår kveilet opp i en liten rotknoll på toppen av hodet sitt. Og han har kanskje et skjegg som innsatt med velduftende pomade. Og ellers så driver han med håndverksintensive aktiviteter med lange kulturelle røtter, som racersykling, ølbrygging og skating. Rolige risikosporter, men nok feilmargin til at mann med stor M fortsatt kan føle seg trygg. Slik ble det tidlig 2010-tallet. Året vi begravde alle andre subkulturer og så oss sveiseblinde på den ene skikkelsen, som gjorde det mulig å forakte oss selv, våre drømmer og redsler, på trygg avstand. Kort fortalt, hipsteren, eller jævla fuckings hipster, som noen hadde skrevet så pent på leiegården jeg bor for noen måneder siden, det var en nyttig skikkelse for oss alle. Objekt nummer tre. Håndbrygg. For i likheten med resten av det mer eller mindre kultiverte titallet, interesserte hipsteren seg intenst på kaffe. Men ikke en hvilken som helst type, det skulle være brygget på gamlemåten. Slik fikk vi et tiår hvor handjob gikk fra de prostituertes språkrekker og inn i kaffens hellige tjeneste. Håndbrygg. Bønder ble ristet og behandlet med en ensom hånd og bare neser. Mens brygget fikk dryppe så rørende langsomt at kaffen rakk å bli kald. Men bedre det enn at den banale varmen fikk ta rotta på smaken. Ikke minst Tim Wendelboe, om du spør meg i hvert fall, serverte kaffe like lys og utgrunnelig som smaken av Etiopias mange lange elveleir. Objekt nummer fire. Da håper jeg du ikke har spist det nå, for her kommer burgeren. Ja, det ikke, kjære venner, et
hjertelig paradox at tiåret som hadde Cowspiracy som et av sine mest formative dukkeøyeblikk, ga oss flere burger joints enn noen annen epoke. Jo mer vi forstod at kupromp makser opp metanavtrykket, og jo mer vi rev seg hår og skjegg over hvor elendig moderne industrielt landbruk jo mer snakket vi om verdien av saftige burgere. Og at det faktisk gikk an å lage saftige burgere. Og vi snakket om pulled pork og langkokt skank, og alt annet smaskens fra dyreriket. Som vi hadde glemt hvordan kjøtt egentlig kunne smake. Sannheten var vel også at det hadde vi jo kanskje gjort da. Og at det skulle x antall mathaller eller food courts og food trucks, og dessuten x antall menn med tatoverte underarmer og charmerende grisete forklær og glimt i øyet for å fortelle at det fantes burger og burger, at det fantes kjøtt og kjøtt, og at det gikk an å ha syltet løk, for eksempel, i stedet for sprøstekt, inn i burgeren. Tilsynelatende små forskjeller, men i realiteten så jo sånne ting store tegn på sivilisatorisk fremgang i en liten nasjon som Norge. Objekt nummer 5. Vintage. For på begynnelsen av 2010-tallet, da det å ha stil fortsatt var ensbetydende å være altså en jævla fucking hipster, ville klesskapet til et normalt oppegående par inneholde rutete skjorter, trange indie jeans, slitte olajakker, hullete strømper, avklippte olashorts, 501-bukser, en hatt eller to, og et par altfor store jakker. Og jo hippere de var, jo større var andelen klær hentet fra Fretex, Beyond Retro i London for eksempel, og ulike loppemarkeder fra rundt omkring i hele verden. Jenta, hun ville dessuten ha vokst håret tekkelig langt, og gutten akkurat har skiftet fra en rockete rufsemopp til kjekk og hedelig soldatsveis à la 40-tallet. Eller full on Harald Hårfagre, sånn som vi så i sted. Så sånn så vi altså da ut når 2010-tallets første 90-tallsbølge holdt på å gå mainstream. Resten av 2000-tallets generelt retroinspirerte indie-stil, jeg tror mange av dere husker den, litt 40-tall, litt 60-tall, litt 80-tall, var på god vei til å bli det som skulle bli en rendyrka utgave av det tiåret som hadde gitt oss avokado, eBay og ikke minst OL på Lillehammer, der jeg kom fra. Altså 90-tallet. 20 år hadde gått, og tiåret, det var endelig klart for rehabilitering. Objekt nummer 6. Svenske feminist chicks. Som her, for eksempel. Og en ting jo klart da, at når den nyfeministiske bølgen slo med full kraft inn over våre granekledde grenser rundt 2010, så kom den populærkulturelle utgaven, både kvinnetypen og den beundringsverdige stilen hennes, den kom fra Sverige. Eller fra Stockholm. Arnestedet for skamløse popprinsesser som Robin, langt fremskreden kjønnsforskning, eller genusstudier, som det stadig heter der, og for henne som Ørits, for ekspansive motorbloggere, og for alt annet som rørte seg av opprørske tanker, ekstremt trendsensitiv design, og kultur med erobringsvilje og ekstrem smitteeffekt. Lenge før MeToo bidro til å blæste opp døra til et helt nytt likestillingskapittel, og nye ideer om et mer åpent kjønns- og kroppslandskap, så begynte altså håret å gro under svenske jentearmhuler, som kanskje om våren passer bra i disse påsketider. Og dessuten, på leggene og puppene, sånn som mine, de kunne få sitte for første gang på mange år uten bæremeis, altså uten BH,
fritt og levende midt på brystet. Denne politiske mentaliteten, båret til akkurat denne her, bloggvennlig, erobringsvinnelige stilen, det som farger alle de store kjedene som skal prege Oslo gjennom titallet. Weekday, Munch, Kåss og Akne. Det akkurat denne ideen om det profesjonaliserte 90-tallet. Hår under armene og passende soundtrack, det kunne kundene stå for selv. Ut av butikkene kom noen splitter ny tekst på gamle hits som jazzbukser, fila hette genstre, rumpetasker, denne gangen kledelig drapert som et sånt bandolær over skulderen, 501-bukser og store, klumpete joggesko à la 1997 og, for min del, Brøttum ungdomsskole. En stil som interessert i sport, men påfallende uinteressert i å vise muskler. Som opptatt av det annet kjønn, men ikke av gutter og jenter. En ren antimotestil som fikk avleggernavnet Normcore og Warpcore. Paradoxet, det jo selvfølgelig at stilen gjerne blir kalt for kjønnsnøytral eller androgyn. Men merk dere dette, og det her mener jeg, dette et tankekors. I likhet med så godt som alle epoker hvor kvinner på fremmarsj, og guttene og jenter lever ganske likestilt, så det ikke guttene som kler seg mer som jenter, men jentene som kler seg mer som gutter. Objekt nummer 7. Det store, feite musebrynet. Og her tenkte jeg, for å være litt morsom, skal jeg vise dere hvordan dette her arter seg, og referere videre til et format som også skyter fart på, nemlig, på samme tid, nemlig sminke-YouTube. For på denne tiden så vokser jo plutselig brynene til en størrelse som om de var store museskinn strukket ut over panna til unge jenter og kjente kvinner som Kim Kardashian verden over. Og brynene, de kunne se ut noe sånt som dette her. Skal vi se om jeg har fått det til sånn noenlunde igjen. Ja, men den er litt større. Bra. Kort sagt, vi får et nytt bryn. Og modeller som blir så kjent for de store, feite musebrynene sine, at det blir kalt for Her Brownness, i stedet for Her Highness. Ikke så veldig bra ordspill, så det sier jo kanskje noe om motorbransjen. Jeg vet ikke, men i hvert fall, dette innrammingen på jentenes fjes i midten av 2010-tallet. For du har jo sikkert sett dem. Disse strukne brynene utover hele panna, store, feite hårte. Hvorfor skal vi dvele ved dem i det hele tatt? Jo, det jo fordi de representerer den like feite ambivalensen ved 10 år, hvor vi aldri har sminket oss så mye, men heller aldri så utstudert lite. Et 10 år som så nye rekordtall i antall plastiske operasjoner, det sant, og alle former for avansert aldershemming, men også en rivende utvikling i ren, naturlig pleie, og en innett motstand mot å tukle med kroppen. Et 10 år med ubehagelig, brune og veltrente rumpetroll, sånne som Kim Kardashian, men også en ny eksotisk garde av bleke, såkalte vanlige kropper. Man kan si at vi hadde Kim Kardashian med rumpa bar i den ene vektskolen, og i den andre så satt Greta Thunberg med armene i kors. Objekt nummer 8. Ja, hva dette her? Det små rusk og grus fra en vakker strand vi ikke lenger kan reise til? Eller det noe ganske annet som du kanskje har i ditt kjøleskap eller din kjøkkenskuff? Det selvfølgelig det siste. Det skia. For ikke lenge etter at den første tightskledde mannen hadde jogget forbi meg der oppe på Adamstuen, med høy kneløft altså, og utspilte nesbor og en kanskje litt
rumlende magen, så gikk det en ny løpeild gjennom internett. Det vil si, det var ikke så mye en ild, som en blek, betryggende hinne av en ny type indre ro. Roen den skulle komme I form av disse frøene. Et lite frø, like urgammelt som inkene. Like komplekst som deres kultur, og like glemt inntil nå. For mens vestens glutenifiserte mager ble stadig verre, inkludert min egen, så dukket liksom tarmen opp igjen fra bukhulen og inn I populærkulturen. Etter lang, lang tids dvale. Og med den en ny og hittil ukjent matvaregruppe, supermat. Drit i at broccoli hadde C-vitamin vært en hel pillehylle på helsekosten. Vi ville ha goji, vi ville ha spirulina, og vi ville ha kakaonibs. Og vi ville ha shia. Altså bare ordlyden høres ut som navn på et dansk økologisk velværesenter. Shia. Objekt nummer 9. Reise. Fordi forrige 10 år, det var epoken hvor vi først ferierte som vi aldri før har feriert. Så sluttet vi å fly og begynte å reise. Og reisen den gikk til høye tinder, og om Jotunheimen var langt unna, inn I oss selv. Inn dit ingen skulle tro eller tru at noen kunne bo. Og ut til mottagerne av alle våre sosiale kanaler. Eller til TV-titterne, om man var heldig nok til å få livet sitt dokumentert I en eller annen reality-serie på skjermen. Og ikke minst deltakerne I Stjernekamp, de var ute på reise. Det har vært en utrolig reise, sa vi for eksempel, med tårer I øynene. Og det var en metafor som alle kunne forstå, og ikke minst vi med flyskam. Og alle andre livsstilsrelaterte skammer kunne kjenne oss igjen. Vi reiste, og vi reiste sammen og I samme båt. Og her vil jeg bare si at jeg foreslår, og I hvert fall I disse koronatider, at vi herved bare avliver den reisemetaforen. Ingenting som gjør meg mer rasende. Og så tar vi heller tilbake uttrykket litt mer jovialt, og ta noe som en tur. Hvis vi behøver å snakke om reiselivstermer I det hele tatt. Ikke sikkert vi trenger det lenger. Objekt nummer 10. For apropos høye tinder, så skal vi unne oss 2 setninger om tinder. For I 2012 så entret et flammende rødt ikon bokserien kalt kjærlighet. Slik ble titallet 10 år vi sluttet å møtes og begynte å date. Profesjonelt. Fra nå kunne profilbyggingen finstemmes, bildene retusjeres og potensielle maker evalueres og reevalueres I ly av dynas trygghet, sengelampas, flakkende skjær, og venners mer eller mindre kvalifiserte meninger. Kort sagt, matchmaking gikk fra å være et morsomt fenomen I amerikanske såpeserier til å bli en profesjonell ferdighet. Fascinerende det jo da at I en tid hvor vi aldri har hatt, tatt eller delt flere bilder, aldri hatt flere forskjønnende filtre eller større kunnskap om hvilke vinkler som gir oss en oppstemt rumpestjert og nydelig glimt I øyet, at aldri, og det mener jeg altså, aldri har det florert så mange sinnssvake ideer om hva som attraktivt for det andre kjønn. Med andre ord, mens forventningene som var knyttet til ambisiøs selvpromo glødet rødt, så lå det reelle profesjonsnivået nede med brukken rygg og et usikkert ansikt klistret mot kamera.
Og selv så fant jeg selvfølgelig mannen min på Tinder. Objekt nummer 11. Nei, dette ikke en urne, men et helt alminnelig objekt I marmor. Omtrent samtidig med at Frost blåste ut samtlige småbarnsforeldre sine trommehinner med Let it go! Og så videre og så videre, så gjorde et annet skimrende blankt og naturhvitt, bortsett akkurat min, da, materialet sitt inntog I norske hus og hytter. Marmor. Ingen sone hjemme var I grunnen så pen at den ikke ble enda litt penere med et stykke antikk stein. Som underlag for gressløkkutting og surdeigsbrød, til telysene, til duftpinnene, under de økologiske såpene, og til hjerteskjellene og alle de ulike små gullringene som nå kunne sitte mellom alle leddene på fingrene, for den som husker det. Marmor fikk helt enkelt og greit alle tingene våre, og ikke minst oss selv, til å fremstå akutt moderne, på en tidløs måte. Og noen år senere, og I likhet med det maniske marmoropphenget som vi hadde på 80-tallet, til å se akkurat like akutt umoderne ut. Beklager Stordalen. Og hva handlet det moteblaffet om da, mon tro? Jo, jeg tror det handlet om dragning mot en ny type natur som vi kan tåle å temme, før vi lot jungel flytte inn. Det handlet om en klassisk tilstand som kledde våre bare vegger og grå luretepper, så typisk for 2010-tallet. Om noe som lå I liksom fullkommen ro, like blasert og vidunderlig selvtilstrekkelig som våre nye uinntagelige sofaer. Og vårt eget oppdiktede selvbilde. Marmor, det var helt enkelt samtid på resept. Men så sluttet pillen å virke. Tidløst bra, men noe nytt, og det bare enda bedre. Objekt nummer 12. Monstera-planten. Vet ikke om dere kan se den? Jo, dere kan se den her med et stort, morsomt blad til venstre. For det som skjedde da, var dette her. En gang, rett etter at den sobre marmorplata var på plass I de ganske hjem rundt omkring I Norge, så begynte ryktene å spre seg I de tomme hulerommene vi gjerne kalte hjemme, eller home. Om at en frodig og skamløst ubekymret tronarving var på vei mot hyllene der vår orkideen tidligere hadde stått ubeseiret. Utfordreren, den het Monstera. Blomsterbutikkenes dekorative, upretensiøse, herlige jungeltroll. Og hva var egentlig galt da med den pene, liksom nydelige orkideen som vi hadde stående så pent I hyllene våre til når megleren kom og skulle taksere leiligheten? Den som fikk alt til å se så kjøpbart ut, selv om våtrommets dunkle hemmeligheter lå der og gnaget på samvittigheten. Det var ingenting selvfølgelig. Ingenting I veien med orkideen. Det var bare det til kjølvannet av den nye skandibølgen, som var fôret med grønne fingre, klimavennlige tanker og varme følelser for en lignende generasjon som hadde gått før oss, altså 68-erne, så føltes jo plutselig de nyinnkjøpte trehvite Wegener-stolene De føltes jo bare så pedantiske, uten et sånt frodig grønt bystehode som kunne stå I bakgrunnen. De nye organiske linjene, ja, de ble bare litt forholdt med den der liksom plastlignende, superperfekte orkideen. Monstera, den tok seg dessuten særs godt ut på Instagram, og overskygget jo på en måte det pinlige faktum at samtidens ørkesløse minimalisme, den var jo på hell. Uten at vi egentlig hadde kommet fram til en ny løsning for hvordan hjemmene våre skulle se lysere, morsommere, inkluderende og mer frodig ut. Tidtallet, det var også tiåret hvor vi gikk fra å ha pene planter I striglede vindueskarmer, til å pleie å passe de nye jungeldyrene Colton og Stera som om de var våre egne små barn. Så har vi kommet fram til den siste tingen, ting nummer 13. Boligasofaen. Noe jeg har kost meg med å skrive om I blant annet Morgenbladet, og som et av mine favorittobjekter for å kikke på selv nå for tiden.
Og det man kan si en paradoksal blanding mellom å ville leve et varmt, herlig og inkluderende og fargerikt liv, og å være sittende dønn fast i en grå modernisme som ikke vet hva den syns om seg selv. Vi har kommet fram til oss objekt nummer 13, bolig, sofaen. Her representert ved årets katalog. Og hvordan kan den se ut da? Jo, den kan se sånn ut. Fryser på ryggen. Bare å se det kalde bildet. Fordi bolig og sofaen, det det jeg vil kalle en eksemplarisk eksempel på det jeg liker å kalle for 50 Shades of Grey-paradigme. Og da snakker jeg selvsagt ikke om alle kvinner som lå hjemme på sofaen og leste med svett panne og en liten hånd ned i buksen. Men jeg snakket om fargen på, og ikke minst monotonien i den norske interiørinteressen. Det vil si, interesse er selvfølgelig et altfor svagt ord. Jeg mener mani. I fjor så var vi igjen på interiørtoppen, og det tenker jeg at vi kommer til å fortsette med om vi fortsetter å leve inne i karanteneland. For hvem det som pusser opp mest i verden? Jo, det vi. Det vi som gjør det. Ikke fordi vi må, sier forskerne, men fordi vi vil. Eller fordi vi liker å drive med estetikk, som en av analytikerne så poetisk uttalte det. Og mer poetisk enn det det ikke sikkert at det heller, men en ting sikkert. Vi liker å ha såkalt lunereder. Og vi liker å ha det likt, og vi liker å ha det riktig. Interiørmagasin riktig, eller enda bedre, få besøk av interiørmagasin riktig. Inn i dette forsøksvis feilfrie verdensbildet kom så et komplett uklanderlig konsept seilende inn fra Danmark. En avslappningsøy så vidunderlig grå, så velsignet god, og såpass rett og myk i alle kantene at den ikke støtte noen, og derfor passet alle. I likhet med marmorfjøla. Og i likhet med marmorfjøla så den ut som nå. For som alle titallets barn vet, samtiden evig grå. Ikke rød, ikke gul, grå. Helt i tidsånden at det kommer løpende rundt hushjørnet. Men helt ny idé. 2010 til 2020, det var altså tiåret vi gikk fra å se konturene av et perfekt og perfekt formidlet liv. Til å blogge oss gjennom lettvegger og lydmurer, og ut igjen på den andre siden. Og hva ventet oss der da? Penere hjem? Mer lykke? Flere insekter? Tja, jeg vet ikke. Som alltid det vel mest tilfredsstillende når prosjektet nytt, når trykket står på, og når gospel lyd gjennom kirka for aller første gang. Og med det så ønsker jeg deg en strålende, god, gjennomtenkt, beriket, opplyst, kritisk, undersøkende og kjærlig påske. Og så har jeg lyst til å sende med en ekstra oppfordring. Hvilke 13 ting, eller 10 ting, eller 15 eller 20 ting vil du si at har definert de siste 10 årene dine? Eller kanskje til og med, hvilke 10 ting synes du ekstra typisk for akkurat nå, i dette merkelige intermesso vi lever i, som heter korona? Hvis du har noen tanker, hvis du har noen ideer, kan ikke du legge det igjen i det herlige samtalende kommentarfeltet som skjer på Nasjonalbiblioteket sin hjemmesider. Og så kan du rett og slett hende at vi ses.